Granka, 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 granka. Det var mye å gjøre og slapp så føre, og is i hele Drammen. Så jeg lengta meg vekk til et varmere sted med unga og madammen. Jeg ringte til sjefen og sa som det var, jeg tror at jeg mister hodet. Og hun var kjempegrei og støtta meg, og sa jeg har ferie til gode. Ferie til gode, kan nesten ikke tro det. Mista nesten hodet, har ferie til gode. Og jeg svippa innom et reisebyrå, der var det dyrt som bare scheisse. Men så huska jeg reklamen jeg så på TV om finn.no/reise. Jeg bestilte billetter på smarttelefon, det var bare å kjøre planka. For det eneste stedet i verden for meg var destinasjon Granka. Granka, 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 granka. Det som gjenstod nå før vi kjørte på